kan jeg bare spørre deg, og hva du jobber som på DPS Solvang der? Jeg er leder på Solvang. Ja, du er leder, og hva er det du heter igjen? Ja, men skal vi se, ja, for det var det jeg lurte på, så lurte jeg på om du kunne gi meg en e-mail som jeg kan sende, som du kan gi videre til Fredrik Amundslund, med den dokumentasjonen som jeg fortalte han om tilbake når han jobbet på 6-1, som er offentlige dokumenter. Det gjelder en dom, det gjelder falske bekymringsmeldinger som er blitt sendt til barnevernet av samme personer som er tapt privatrettslig i den byggesagen, og diverse og diverse aviser. Altså alt jeg sa da til Fredrik Amundslund kan jeg dokumentere. Men har du da en e-mail jeg kan få sendt det til deg, så kan du videre sende det til Amundslund. Ja, for da sendte jeg bare til den generelle sykehusadressen, ja, tror jeg, og så skrev... Da går det gjennom postmottak og blir registrert. Ja, men er det postmottak, DPS, Solvang? Nei, bare bruk samme adressen som du har sendt tidligere, ja. Det har jo kommet fram. Ja, ok. Ja, men da sender jeg det til deg, ja. Og så... Ber jeg du videre sende det til Fredrik Amundslund endelig, at han kan se at hva jeg sa til han på 6-1 er dokumentasjon for hva sannhet og ingen vrangforestilling. Så det skal jeg få gjort. I dag har jeg konsert i kveld, så jeg får ikke tid da. Jeg er ute med hunden nå, og så må jeg være klokka 3 for min soundcheck og alt dette her, så jeg må være på i Belgia på konsertstedet klokka 3 allerede, så jeg får ikke tid da, men i morgen skal jeg få tid å sette meg ned og få sendt all den dokumentasjonen, så du kan videre sende det til han. Ja, da blir det bare informasjon til Fredrik Amundslund. Ja, ja, så at han kan se at jeg snakker sannheten, og han burde ta en ny vurdering etter han har sett den dokumentasjonen på hva han har skrevet om meg. Og det referatet han lagde av den telefonsamtalen, det er visvass også. Jeg ringte og spurte akkurat det jeg spør om nå, om han hadde en e-mail, sånn at jeg kunne sende han dokumentasjonen på hva han har sagt om meg når han jobber på 6-1 i den barnevernssaken, sånn at han kunne se at jeg har snakket sannheten. Og jeg nevnte at jeg har dom fra tingretten, jeg har skriv fra statsforvalter, der Froland kommune taper i den byggesagen. Jeg har dommen der, som du sier, jeg vant nærmest en halv million privatrettslig i den saken. Falske bekymringsmeldinger fra samme folk som taper den, gjort etter de taper. Jeg har alt jeg snakker om der. Ja. Så da sender jeg det til deg, så prøver vi å få en ordning på det der. Og så Ja. Det du syns, ja. Det tror jeg er det lengste du kan få. Ja, pluss at hvis du gir det til han, så må han i hvert fall lese. For det er jo noe som Heide, det jeg ikke ser, vet jeg ingenting om. Han kan ikke holde på sånn lenger. Tilbake da, og så spurte han, når jeg var på 6-1, så spurte han, la du meg få lov å gå inn på internett, eller på e-mailen min, eller hente ting hjemme, sånn at jeg kan bevise at jeg snakker sant? Nei, det var han ikke interessert i. Og nå ikke... La folk dokumentere og bevise at de snakker sant, og bare skrive en falsk diagnose på det uansett, og ha den, det mottoet, det jeg ikke ser, vet jeg ingenting om, det er ikke noe greit. Nei, jeg skal være veldig forsiktig med å gi råd og sånt, men skal vi tenke høyt alligevel. Og liksom sånn, en ting er det som har skjedd i fortiden. Spørsmålet er hva som skjer i fremtiden, og om at det går an å leve med fremtid på bakgrunn av fortiden. Ja, men kluet, at de holder enda på. Det er det som er kluet. De skriver løgnummer, som jeg sier til deg, for eksempel i 2021, da de lurte inn med denne aborttabletten. Der skriver de at det er enda, per 2021, i behandling, i psykiatrisk behandling.
De bare skriver løgne ennå i journalene, så bruker de det i barnevernssaken til fortsatt å nekte telefonkontakt, samvær. Med min datter. Hvor gammel er datteren din blitt nå? Nå er hun 17, men i dokumentene i barnevernssaken så er de tenkt å beholde henne inn under dette her fram til hun er 22. Og det er liksom maksgrense til hva det offentlige kan kontrollere et barn innenfor barnevernet, ikke sant? Men det, ikke sant, så nå er hun 17, ikke sant? 18, 19, 20, 21, 22. Det er mange år igjen for henne å bli nektet noen form for kontakt med biologisk familie, og virkelig helt uten grunn. Når jeg sender deg de dokumentene jeg kommer til å sende deg, så kan du se selv, jeg sitter med offentlige rapporter om min omsorgsevne ifra barnevernet selv, ifra oktober 2013. Jeg vant den bryggesagen i 2014, ikke sant? Og oktober 2013 så er undertegnet selv av barnevernet at hun har det bra og er i god omsorg i min omsorg, ikke sant? Det er forferdelig det jeg har blitt utsatt for, og spesielt datteren min. Og det siste jeg fikk vite på, som er skjedd med datteren min, det er at hun er endt på ABUK på Arendal. Og ikke sant, når et barn da blir holdt vekke ifra biologisk mor og biologisk familie, så tærer det på psyken. Så det er den siste jeg har hørt av, som jeg har fått navn på behandleren, og det er det siste som jeg ser med henne. Og det er veldig vondt for meg å høre sånt nå, for hun var en livsklass. Det strålte av livsglede ut av de øynene. Hun smilte og lo og gikk på ridning og fiolintime, pianotime, ballett, og da hun bodde hos meg. Hun var en lykkelig, glad jente. Nå er hun ødelagt av systemet. Det er ikke noe greit å gjenge på ABU og i psykologisk behandling. Ikke sant? Ja. Og jeg har et dokument fra 2016 fra ABU. 2015 eller 2016. For det at barnevernet ville ha inn til det, evaluering etter hun hadde bodd hos meg i 7,5 år. Og der skriver de. Ingenting å finne. Jeg er glad og frisk jente. Ingen grunn til å ha noe behandling på ABU. Så det dokumentet her er jo, så det betyr at det er imellom det tidspunktet og til 2023 at hun har vært utsatt for påkjenninger som har ført at hun har fått psykiske problemer. Ja, men du må ha hjertelig tusen takk. Takk skal du ha. Nei, ja, ha det fint. Er det noe som heter Dutt? Hei, hvem ønsker du å snakke med? Om det er en avdeling som heter Dutt. En avdeling som heter? D-A-T. D-A-T? Ja. D for David altså? Ja, og så A og så T. Det var ikke, men kan du spørre hva det gjelder? Det gjelder registrering av personalia og sånn. Lokalt datt, eller noe sånt, sa hun. Ok, men jeg kan ikke se at jeg har ikke hørt noe det før altså, men er det i forhold til at noen har noe time på sykehus, eller? Ja, hei sånn. Du, jeg bare lurt på om du kunne hjelpe meg med to ting. Det gjelder nummer én, om lege med navn Marit Aune var på jobb den 9.3.2021 på Arendal sykehus. Nummer to, om Nina Marie Albrektsen var på jobb 10.9.2021. Så må jeg også høre på hva den som ringer og hva den er.
Det gjelder mine egne journaler. Ja. Da må du kontakte avdelingen der du har vært. Ja, men de kan ikke, de sier de kan ikke gå inn i systemet og så se det. Det, du må sende en henvendelse til det, for dette kan ikke hjelpe, og dette har jeg ikke noe tilgang til å se det hele tatt. Det kan ikke hjelpe dem. Nei, det er til deg jeg blir liksom sendt videre til slutt da. Så hvem kan? Noen må jo kunne gjøre det. Ja, jeg vil anta at lederen skal kunne gjøre det, men da vil jeg anbefale at du sender at det er en hvem som ber om å få det. Det har jeg allerede gjort, men jeg har ikke fått noe tilbakesvar, så jeg har et møte den andre. Så det er veldig viktig at jeg får inn denne informasjonen før den andre. Jeg har dessverre ikke tilgang, jeg kan ikke hjelpe det. Det eneste jeg kan gjøre er å henvende til den avdelingen der var det. Det de finner det, for det er de som skal kunne se de tingene der. Jeg kan dessverre ikke. Nei, men led, jeg håper å si leder for hele sykehuset, kan den personen gå inn og se? Nei, det er jo de som planlegger, som har tilgang til turen, men for det er jo tilbake igjen, i tid. Det er tilbake i tid, altså det har vært det, de som i tilfelle kan hjelpe dem med det. Igjen, ta kontakt med det har vært, må du gå den veien sånn. Ja, men når en ikke får svar derifra, så må det vel være en sånn en egen plass på sykehuset der det registreres og hvem som er på jobb på hvilken dag. Ikke bare i avdelingen. Ja, det er det jo, men du som pasient må henvende deg til den avdelingen der du har vært. Ja, men det har jeg gjort 100 ganger, og når de ikke gir meg den informasjonen, og hvem er høyere i systemet som kan gå inn og hjelpe med det? Det er i hvert fall ikke din personal, det er i hvert fall helt feil. Du kan i tilfelle høre med juristen vår, som er med pasienten, du kan prøve på om hun kan hjelpe deg. Kan du sette meg over til henne? Nei, det kan jeg dessverre, for hun er ikke her for meg. Ok, og hva var det hun heide? Hun heter Kristin Åsland. Kristin? Vårsland. Vårsland? Med V? Vårsland, med to A. Årsland, Kristin Åsland. Ja, men da spør jeg til henne. Ja. Takk skal du ha. Ok, ha det. Da er det jo sånn at Lasse Rentrup Andersen, han jobber i Arendal og i stab der, og han er jurist. Og da er det han som sitter på den saken og skal følge opp den. Ja, men han følger den ikke opp, så da må jeg jo få en person som kan følge den opp, sånn at jeg får de svarene jeg har krav på via pasient- og brukerområdet og mine pasientrettigheter. Men jeg vil anbefale deg at du tar kontakt med Lasse da, igjen, Lasse Andersen. Ja, og det har jeg prøvd. Jeg ringte han, jeg har sendt sms, og han svarer ikke. Så, du skjønner, jeg kan ikke holde på sånn her. Det jeg kan gjøre er å sende en melding til han om at du har ringt til meg. Og be han ringe og... At du opplever at du ikke får svar. Ja, du ikke får svar. Ja, og så... Det kan du gjøre, men han følger jo opp den saken som han allerede har kontakt med deg. Han følger ikke opp sakene. Meg og min sann mor og barnefar til det fosteret som døde på grunn av denne aborttabletten de lurte inn med. Vi får ingen svar. Vi har hatt 3 møter. Vi får ikke svar på noen ting. Og i mellomtiden så har meg og samboeren etterforsket ting selv og funnet ut at for eksempel hun Marsteintredet. Hun heide ikke Marsteintredet og var ikke registrert på sykehuset som Marsteintredet. Hun var et helt annet etternavn.
Og, hvis... har du hatt noen møter eller sånt med sykehus om dette? Har du fått noe informasjon sånn at du kunne... Ja. Per video på Zoom, for det er meg og barnefar, vi bor i Tyskland, og de er i Arendal, og derfor har vi hatt møte via Zoom. Og det som at det kommer bare en masse visvas. For eksempel, jeg skal gi deg et godt eksempel. Så spør jeg, hvorfor er ikke ultralydbildet satt til journalen min, eller arkivert av sykehuset? Nei, det er sånn som vi gjør det her. Vi arkiverer og journalfører, ikke ultralydbilder. Så ringer jeg senere, et par dager senere, så ringer jeg direkte til den avdelingen og snakker med en helt annen person. Og spør samme spørsmål, hei, jeg bare lurte på om dere arkiverer og journalfører ultralydbildet. Ja, selvfølgelig gjør vi det når det er tatt her. Så Godestad, Janne Godestad og Andersen bare sitter og lyter meg og kommer med teit unnskyldninger som jeg får inn bevis på etterpå med å ta telefonen til andre og får det bekreftet at det er ren og skjær løgn. Men, du skjønner, det er ikke ett dokument fra 9.3.2021 på Min Helse Norge. Ikke ett. Nei, men jeg kan sende en melding til Lasse Andersen om at du har ringt, og så må han følge det opp, da, for det blir jo sånn, vi kan ikke... Ja, men det hadde vært flott hvis... Nei, men det hadde vært flott hvis du som jurist av sykehuset, for hver gang jeg ringer til sykehuset og ber om jurist, så er det ditt navn som kommer. Det hadde vært flott hvis du kan be henne om å faktisk gjøre jobben sin, for her er det dokumentforfalskning jeg har bevis for, altså. Gjort av sykehuset i den saken, det er satt til henvisens lege på dokumentet som ikke er verdt henvisens lege. En hel haug av ting, altså. Anne Bartnes har ringt privat, og hun er nå pensjonert, men hun ble sjokka over hva som hun liksom skulle ha skrevet på journal. Det er gjort løgnummer i journal. Jeg har fått inn dokumentasjon, sånn at jeg kan bevise at det er løgne. Det har alt fått inn. Men hvis det er sånne ting, du mener det er feil i journalen? Ja, men det er jo ikke bare det at det er feil i journalen. Altså, feilene og løgnene i journalen er linket til en barnevernssak. Det er liksom litt for mange tilfeldigheter her, Anne. Mm. Til og alvorlige dokumentforfalskninger. Altså, en lege som skriver henvisning til seg selv. Så skriver de... Marit Aune på dokumentene. Jeg snakket med henne Marstein Trædau, for jeg fant ut det av hos sitt etternavn til slutt. Så jeg snakket med henne også. Ja, men jeg kjenner en melding til han, Lasse Andersen, om at du har ringt meg opp, og for han vurderer hvordan han følger det opp. Men her så har du jo statsforvalteren som... Ja, alt det der vet jeg, men så lenge det... Så lenge, nå har jeg brukt den siste tida, mens de er trenert med unnskyldninger på disse møtene, så har jeg brukt den tida og samboen min også til også å få samlet inn og etterforske selv, og få ut av ting selv som ikke de er svart på, ikke sant? Og vi har jo bare funnet mer og mer falske ting som er gjort i de journalene. Og jeg har brukt tida på å få inn dokumentasjon, for de skriver en psykiatrisk behandling på og sånn noen ting. Men sannheten er jeg bodde i Tyskland siden 2019, og at det ikke er det. Så jeg har ringt både DPS Strømmeleder, jeg har ringt DPS Solvang og Fakt, og bedt om å få inn dokumentasjon når de gjenger selv inn på mitt navn, og så ser jeg at det ikke er verdt. At det ikke er det. Så det har jeg fått inn allerede fra DPS Strømme, og nå snakker jeg med lederen for DPS Solvang i stad, og nå holder han også på med et brev. Og det er alvorlige løgner å skrive om en person, og det står ikke i journalen min på Helse Norge i det hele tatt. Det er alvorlig at sykehuset ikke har journalført ultralydbildet. Jeg nekta meg å få journalene mine i halvannen år, så jeg måtte få hjelp av statsforvalteren. Det er ikke lov dette her, altså. Men da blir jo det
saken din som du stod fast på, at det mange andre i sykehuset, og da kan ikke komme inn i den saken da, i tillegg, ikke sant? Så, men jeg kan sende en melding til Lasse Andersen, så ja, han får vite at du har ringt. Ja, etterlyse svar, og så må en finne noe et forlig i denne saken, for jeg har såpass mye bevis på at jeg ble lurt inn en aborttablett som fosteret mitt døde, og en hel haug av dokumentforfalskning, og en hel haug av æreskrenkens løgneskrev om meg, som jeg har fått inn når dokumentasjonen er ren og skjær løgn. Og det er linket til en barnmannssag igjen, der det også er skrevet løgn om meg i den barnmannssagen. Så det er skikane, det er æreskrenkelse. Jeg ble lurt til å ta en aborttablett så fosteret mitt døde. Det er henvisens lege som er blitt satt med navn på journal, som ikke jobber der den dagen. Når jeg gjeng inn på Helse Norge mine egne henvisninger, så stendte et helt annet navn, og det var hun samme som gjorde ultralyden og sendte meg inn i rommet der de pushet på med en aborttablett. Ja, men da gjør jeg det sånn at jeg sender en melding til Lasse Andersen om at du har ringt til meg, og så blir det jo det som er riktig at han følger opp som har ja, men det er ikke noe mer unnskyldninger som nytter nå. Nå sitter jeg med såpass mye dokumentasjon i denne saken, at nå må man komme til et forlig i denne saken, så begge parter kan gå videre i livet, og ikke må sitte og ringe 100 telefonsamtaler hver jævla dag, og snakke med folk og fortelle at Arendal sykehus faktisk treffet fosteret mitt med å lure inn, men aborttablett og dokumentforfalskning og fortelle detaljert enhver dokumentforfalskning i saken og løgne som jeg skrev om meg. Ikke sant? Jeg blir jo til mye tid, mye arbeid, og dette her skulle aldri ha skjedd. Så vi kjenner en melding da, og så kommer vi ikke noe lenger akkurat nå på det her, så nei, men det er flott du kan skrive en melding med det jeg har sagt, for det mener jeg. Nå snakket med han lederen på DPS Solvang i dag, og han holdt på med et brev nå. Og jeg har opptaget hans telefonsamtale der han bekrefter, nei, det står ingenting på deg her, bla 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 bla. Jeg har verbalt bekreftelsen på opptak. En hver telefonsamtale med folk jeg snakker med, tar jeg opp opptaker og lager YouTube-link. Sånn at jeg har det. For det er en såpass alvorlig sak at det nytter ikke å si, ja, men den personen som sa det og det, er til opptaker en hver ting. En hver samtale, alt. Så dette her er ikke snakk om lenger, om å bare forandre noen løgner per papir de jeg skrev om meg. Dette her er snakk om at jeg ble lurt inn en aborttablett fra lege som skrev henvisning til seg selv, pluss dokumentforfalskning i samme sak gjort av sykehusansatte. Ja, men da kan vi en melding til at ja. Ja. Man får følge opp, det er det som blir riktig her, at det blir tilgjort ja, de som har startet og de som kjenner saken. For ja, det er hun, Janne Godestad, og så han ja. Lasse Svenstrup Andersen, og det er ikke noe vits i noe lenger, noen unnskyldninger og ditt og datt, for jeg har funnet ut alt selv hva som er mine rettigheter, ja. Hva som er sykehusets plikt, og fått inn dokumentasjon på disse løgnene, at det er løgn. Så det nytter ikke noe mer visvass nå, altså. Nå er det å finne et forlig, og så må han kunne gå videre i livet, ikke sant? Jeg kan ikke fortsette ellers må han jo nesten bare gå til avisen eller et eller annet, og så bare gi de alt. Men det frister meg ikke så mye å sende inn bilder av blod og gør og døde foster, og vise hen til Magne Halvorsen og det ene navnet etter andre som er stått bak og lurer i med en aborttablett, så fosteret mitt dør, ikke sant? Det er en hel haug journalist i tillegg. Så men
legge på. Ja, men det er flott hvis du sender en klar og tydelig e-mail til både Janne Godersen og Andersen. Ja. Ja, flott. Greit, takk. Ja, hei. Ha det godt.